Dette er en asfaltutlegger som legger ny asfalt på veiene. Det lukter fælt når den varme, seige asfalten spres utover. Lastebilen fyller på asfalt foran i utleggeren. Så renner asfalten ned på et matbelte og kommer ut bak. Når det tomt, fyller lastebilen på mer asfalt. Asfalten har en temperatur på 170 grader. Arbeiderne trykker på knapper og regulerer hvor mye asfalt som skal legges ut. En sånn asfaltutlegger skal jeg kjøre når jeg blir stor.